Målet her snur seg om å banna mismon av arbeidsmarknaden. Målet her snur seg om at folk som bærer brek og har en sjuko får bedre retten til arbeidsmarknaden. Det det målet snur seg om. Og målet her snur seg om at du ikke vekna ras og hualit, atrona, trygg, politisk og avskåan, kynsliga samløyga, kynsliga samføring, alder, brek, eller kjølskaparlige sosialen, eller folkeeikjendeligen opprona, skal kunne være verre vedfæren enn ødel ånder. Det målet. Loven og mismon av arbeidsmarknaden i London rundt omvåken ikke kommet til å partene av arbeidsmarknaden har samlet som det. Det noe som Vinnehuset fører fram, og framsøkende akkurat med for å være ombå til arbeidstakere. Ja, jeg kan godt si at jeg mer ombå til arbeidstakere enn til arbeidsgiveren. De arbeidsgiverne har så rydelig av ombåen inne her og i landstøren. Så hvis det skulle være kriterier, så åtte de det skift landstørsmannen ut. Jeg sier ikke det skal være kriterier, men om det skal være kriterier, så åtte de omhugsa finnes jo noen annen å si til vi vinnermålen. Så det neka tikkere landstørsmaurer, så det hefter. Uppskottet her rydelig kjølfest. Det rydelig kjølfest, og det vil ikke noe nekvar hent. Og tar man så iva om kærmyndløykan, så identiske åringar og i hesen oppskotten som det og i oppskotten om setnarbrøv. Identisk. Tøy at det kærmyndløyken og i talan om setnarbrøv, det vil si at han arbeidsmarknaderlige forløyken ligger i nemndene. Og en annen kærmyndløyke kunne være jaunstøvnemnden, men jeg vet at jaunstøvnemnden, hun vil de helst sloppe undan av være kærmyndløyke i vår høver, øysene i jaunstøvmalen. Så det har egentlig vært snilt å hukt etter om man ikke øysene skulle flott til kærmalene og gjørst flott det ut av for kærstånd øysene, så det organet kunne hosene seg om å være til mer opplysende organet. Oppskottet her har vært noen nekvar henter, begge av høven og laven, og det imest. Partene av arbeidsmarknaden jo imest av malen. Arbeidsgiverne som vel ombåer, begge i samgang og i landstøyre, sier nei, du tar vilje ikke av krøv. Tar vilje ikke ha noe som banner mismåne, men det tårer de bare ikke sier. Og tog verre kan det bare stedfeste at framsøkken ikke annet enn en folkeavlokker og gjennom nødgjøn hjemme. Takk for det. Kari og Holm Johansen, Joshua. Ja, til Sonja Egansdøtter. Men hei det ikke vært en bedre løsning, altså hvis man vil male noe godt, hei ikke vært en bedre løsning hatt av landstyrsmannen jeg kommer vi en oppskottet hvert. Gjør dette verre, eller hva? Altså, hvor ikke? Hvor kan landstyrsfolk? Dette tøyne folk, tøyt landstyre. Videre kommer vi en lovoppskottet. Om det er Paul eller Henrik, det ikke ansvar i Trondene. Takk for jeg får meg. Man skal minne av, det skal tas oss om i formannen, og ikke beinleis til Røen eller til Vimersjøen. Sonja Egansdøtter, Joshua. Lovar oppskuddet gjørst og hevelig i tinsjonen. Landstorsmæren hever inn i nemndene og ikke særlig kritiske mot hvis oppskottet noen tverstere mot. Landstorsmæren hever øyne opplyst at han arbeider ikke ved malen. Lovar oppskuddet hevelig så igjen i fjørhest. Nemnden har haft rydeliga tøy og høve av vidtgjøre det, og vidtgjøre det vel og virlige. Så, og første øyneste lovargrøyen her vel fragrøyd i oppskotten, og det vel kjølfest, og hikker du etter økene som holdt i London rundt omhakken, så hever du 45 åra sivenjo. Vi bare så lengt 18-4, og tog verre så det øysene flokkar i samgångene som vil heva at vi verande i 18-4. Man vil ikke heva at tog høskande samfellet av øtlån økken. Det kjeiligt, men så det bare. Takk for det. Og så, for å skifte røren, det har vi